Nå vi på Saga Kino, og jeg skal dekorere en kjempestor vegg med motiver fra den nye Istid-filmen som heter På kollisjonskurs. Jeg synes det er nesten en ære å få lov til å utøve min kunst på en så ikonisk trapp og vegg. Når jeg skal male en vegg som denne, så starter jeg alltid med å skisse opp hele veggen først, sånn at jeg har en god oversikt over motivene. Og så er det egentlig bare å fargelegge og fylle inn og få dekket igjen veggen. Og til slutt så blir det jo å legge konturer, detaljer, og få på alt det lille krydderet som gjør at veggen popper og ser kul ut. Og det tror jeg vi skal få til i dag. Men det ble da ikke så verst, vel? Så nå er det for dere å komme hit og se på maleriet mitt, og selvfølgelig sjekke ut Istid på kollisjonskurs, som har premiere 15. juli. Siden tidenes morgen har vi lurt på hvordan universet ble til. En mesterlig orkestrert plan, eller noe mye, mye dummere? Du er som veien under mine lopper, min øyensens gør. Vil du bli min elskede kone? Mm. Nei, jeg slår opp med deg. Hva? Og forresten ser du overhodet ikke ut som profilbildet ditt. I år. Alt jeg vil ha er kjærlighet. Det er for mye å be om. Hei, se! Stjerneskudd! Nå skal jeg elske meg en drømmedame. Sitt ønske tar liv av oss! Meteorøyd! Meteorøyd? Må vi dusje? 20th Century Fox presenterer... Hallopattedyr! Buck, hva gjør du her? Det er nå det starter. Moderen av alle asteroider suser nå mot oss. Vi drar til Crash der og ser etter spor, og prøver å finne ut hvordan vi kan stanse den. Hvem er med meg? Crash og Eddie er klare til dyst! Dyst? Å, hold opp. Vi er så kule! Ser det ut som et problem for deg? Det er så nydelig. Kan dere to kutte ut? Manny, Ellie, Sid, Diego, Buck og Scrat. Nå er det nok. Gledestreper! Nå kommer det! Fort! Fort! Kom dere inn i hula! Fort deg, Martha! Ikke mat på meg! Jeg har blitt truffet av lynet flere ganger! Basta! Enn du har spist skikkelig frokost! Istid på kollisjonskurs. Virker så det roer seg. Ja da, det er definitivt over. Bortsett fra dagen da. Ah!